For å aktivere et regneark, klikker du på arkfanen til arket du ønsker å aktivere. Det aktive regnearket har en annen farge enn andre ark. Du kan endre rekkefølgen av regnearkene ved å plassere muspekeren på den arkfanen du ønsker å flytte. Deretter holder du musknappen nede mens du drar muspekeren til den ønskede plasseringen. En sort trekant viser plasseringen av arket. Så slipper du musknappen. Når du skal bruke de samme formlene og formateringene på et annet ark, kan du spare tid ved å kopiere regnearket. For å kopiere et ark, høyreklikker du på den arkfanen til regnearket du ønsker å kopiere. Deretter klikker du på Flytt eller kopier. Dialogvinduet Flytt eller kopier åpnes. Her angir du ønsket plassering til regnearket. Så velger du Lag en kopi og klikker på OK. I arbeidsboka får kopien samme navn, fulgt av tallet 2. Det er også mulig å kopiere et regneark ved å holde kontrolltasten nede mens du drar muspekeren til ønsket sted.